med det bildet så runder vi av praten. For vi gir oss så skal vi til den lille giraffebabyen, som til tross for iherdig innsats fra dyrepasserne I Kristiansand Dyrepark, da dessverre døde sist fredag. Og Otto, jeg vet at dette har gått inn på deg. Ja, jeg har det. Ikke så rent lite, heller. Norge har jo blitt et fattigere land den siste uken, faktisk. Vi har mistet en som med sin uskyld og hjelpeløshet virket samlende på det norske folk I en tid der krisa kommer krypende langs husveggene. Som mange andre I dette landet så jeg lei meg, men jeg også forbanna. Kunne det ikke vært gjort mer for å redde den lille giraffjenta? Ok, hun ble ikke akkurat født inn I et trygt hjem. Faren døde før hun var født. Moren nektet henne mat og kastet henne ut så fort hun kunne stå på egne bein. Og det jo familieforhold som kunne vært tatt rett ut av klientmappa til et sosialkontor I Oslo Øst. Men hun hadde da krav på et fullverdig liv for det. Men hun var jo bare en giraff fra Afrika, da det kanskje ikke så farlig, hæ? Jeg skal si dere en ting. Hadde det vært en elgkall fra norske skoger det var snakk om, så tenker jeg pipa hadde fått en annen lyd. Og hva med dere ytterliggående kristne som sitter nede I bibelbedet på Sørlandet, som I årevis har sendt ulltepper og bibler til Afrika? Hvor ble det av nestekjærligheten deres da den flekkete lille afrikaneren trengte dere som aller mest? For når Gud valgte å slå den stakkars giraffen så brutalt til jorda, ja, så det åpenbart at hverken bønnerop eller tungetale har hatt den ønskede effekt. Noe som I sin tur kan lede en til å stille spørsmålet, finnes det overhovedet en Gud? Og I så fall, bryr han seg om giraffer? Og bryr han seg om dyr I det hele tatt? For det jo ingen tvil om at dyrene gjør Norge til et fargerikt samfunn. En ting sårbare giraffunger, men vi skal heller ikke glemme alle hverdagsdyrene som gjør en fantastisk innsats utenfor rampelyset. Her på fredag for eksempel, utenfor Rema-tusen, ble jeg vitne til at en flokk kråker utførte regulært politiarbeid. De gikk til angrep på en gammel dame og hakket ut øynene hennes I det hun forsøkte å stikke av med en frossen høne I hatten. Modig gjort. Og hva med de tusener av elg og rådyr som hver vinter offrer livet ved å kaste seg foran utenlandske trailere med speilblanke sommerdekk I desperate forsøk på å stoppe dem fra å rote seg inn på glatte fjellveier. Jeg vil også gjerne benytte anledningen til å minnes alle de milliarder av lopper og flatlus som mistet livet I tyske gasskamre uten å ha gjort annet galt enn å slå seg ned på personer av jødisk opphav. Vi må aldri tillate oss å glemme disse. Og vi skal heller aldri glemme den lille giraffjenta I Kristiansand, selv om hun aldri rakk å få noen navn. Men det har jeg lyst til å gjøre noe med her og nå. Jeg har faktisk funnet et navn til henne, og hva mer naturlig enn å kalle henne opp etter en annen jente fra Kristiansand med ustø gange, lut rygg og uryddige familieforhold. Jeg døper deg herved Mette Marit. Hvil I fred, og tusen takk.